God kveld. Mitt navn Kate Hansen Bondt. Jeg leder for Den norske atlanterhavskomité. Og vi veldig fornøyd med å kunne ønske velkommen til nok et sikkerhetspolitisk dypdykk i samarbeid med Nobel Fredssenter her nede på Nobel Fredssenter i Oslo. Med oss i kveld har vi som vanlig Christian Borch, gammel NRK nyhetsanker, nå forfatter og konferansier. Og ved hans bord i kveld så har vi ingen ringere enn landets utenriksminister, Ine Eriksen Søreide. Velkommen til deg. Tusen takk. Du har vært på sikkerhetspolitisk dypdykk en gang før, ja. Men det var da som forsvarsminister. Det er sant. Vi gleder oss til å høre på hvordan verden ser ut med covid-19. Det gjenstår bare noen uker før Norges stemme eller sete i FNs sikkerhetsråd blir avgjort. Og vi har en ganske turbulent geopolitikk rundt våre både kyster og landområder. Vær så god, Christian. Takk for introduksjonen. Den bidro jo i noen grad til å få opp viltsmaken. Og utenriksminister, velkommen til vårt bord og vår scene. Tusen takk. Som vi pleier å si, og velkommen til da dere ville horden av mennesker, holdt jeg på å si, som sitter klistret til fjernsynsskjermen eller til sine dataskjermer rundt om i Europa. Vi er nødt til bare å innbilde oss nå at det som det vanligvis pleier å være her inne, svart av folk. Ja, men det klarer vi fint, Christian. Det klarer vi fint, jeg tror det. Jeg har tenkt å begynne med et veldig, veldig enkelt, begrenset, ukomplisert lite spørsmål. Hva slags verden kommer vi til å stå overfor når koronanedsmeltingen over? Jeg gleder meg til du kommer med de mer kompliserte spørsmålene som tar litt lengre tid å svare på. Jeg tror det alt for tidlig nå å trekke de endelige konklusjonene, men vi har begynt analysearbeidet, for vi ser noen utviklingstrekk som både, vil jeg si, av det positive og det negative. Noen som vi tror kommer til å skje på kort sikt, og noen på litt lengre sikt. Men bottom line at veldig mange av de utviklingstrekkene vi ser, særlig på negativ side, kommer til å forsterkes. Og jeg trenger jo her bare gi et stikkord som stormaktsrivalisering mellom USA og Kina, som jo nå har fått et oppsving med pandemien, hvor mye av konflikten nå tatt inn i Verdens helseorganisasjon også. Mm. Jeg tror ikke vi kommer til å se noen store endringer her før begge parter ser det i sin interesse. Og dette handler jo, som du vet godt, om veldig mye mer enn toll og tariffer. Dette jo en dyp strategisk rivalisering som handler om helt andre ting enn det rent overfladiske. Men så ser vi også noen positive utviklingstrekk, og jeg vil kanskje i denne sammenheng trekke fram NATO og EU. NATO har jo vist evne til å fungere helt fint også under pandemien, og vi har jo gjennomført NATOs første videomøter. Det absolutt historisk på det forsvarsministermøtet og utenriksministermøtet. Det fungerte fint. Og jeg mener det et viktig poeng at NATO evner både å opprettholde avskrekkingsevnen, men samtidig også møtes og ta beslutninger. Og som et lite, hva skal vi si, lite krydder på det, som jeg egentlig synes en veldig, veldig god historie, det at midt under pandemien så klarte vi altså å ta opp vårt 30. medlem, Nord-Makedonia. Spania innkalte parlamentet særskilt midt i den tøffeste krisen for å få ratifisert, sånn at de kunne tiltre. Så det forteller noe om samholdet og viktigheten. Og EU, som jeg mener også har man kan jo si at det fungerte jo ikke helt i starten, men det jo fordi at helsepolitikken ligger hos landene. Men etter hvert så har jo EU fått god styringsfart, og da mener jeg også at det har vist på en god måte at det internasjonale samarbeidet fungerer. Det siste jo forholdsvis interessant, fordi at du har vel hatt en viss tendens til at nasjonalistiske, isolasjonistiske trekk, som vi jo har sett utvikle seg lenge før dette, ble forsterket helt i begynnelsen. Ja. Jo, det akkurat det som poenget, at mange av de utviklingstrekkene vi har sett vil også forsterkes, og det jo en av, jeg vil si, de store bekymringene vi har, jo at de tendensene vi nå ser til proteksjonisme, til alenegang, til å vende seg mer innover, hvis vi ikke tar de tendensene på alvor, så kan de komme til å sementeres. Men så det du sier om EU og NATO at de som organisasjoner har sett at
dette en nødvendighet I situasjonen og motarbeide dette på en mer effektiv måte? Da. Absolutt. Og jeg tror vi kan se det på ett område til, som en, hva skal vi si, en litt sånn overordnet bekymring vi har, og det den store bruken av desinformasjon og desinformasjonskampanjer for å både undergrave den innsatsen EU gjør eller NATO gjør, men også for å undergrave tilliten til myndighetene I landet. Og det florerer jo nå av både konspirasjonsteorier og falske nyheter og ulike narrativer, og det spenner jo helt fra falske helseråd, som jo kan være farlige, altså de kan være direkte skadelige, over til alt fra hvor viruset stammer fra, til at EU og NATO I ferd med å gå I oppløsning, at NATO har brukt militærøvelse for å spre viruset. Altså, det en lang rekke som florerer på sosiale medier. Altså bevisst retorisk fortolkning av situasjoner folk ser og som skaper en form for angst, sånn at du får et gjennomslag for den type ting. Og rent ut falske nyheter, det det også mye av. Og poenget med å nevne det at både NATO og EU, og de I fellesskap, har tatt ganske tydelige grep for å slå tilbake mot denne desinformasjonen, og det også litt nytt at man bruker organisasjoner på en sånn måte. Men da det vel altså slik I verden at når økonomien ikke går som den skal, det litt mindre bra, så det straks fremvekst for sånne, hva kan vi kalle det, mer destruktive, mer opprøstende stemninger. Og det, altså, vi har opplevd en eventyrlig vekst de siste 10 årene, stort sett basert på globaliseringens prinsipp. Vil det komme tilbake, holdt jeg på å si, sånn som det var før koronakrisen? Eller har det skjedd saker og ting som har gjort at vi må tenke nytt der også? Jeg tror som sagt det veldig viktig å nå slå tilbake mot de isolasjonistiske og til dels nasjonalistiske og proteksjonistiske kreftene som naturlig kommer I kjølvannet av en sånn pandemi. Mm. Vi står jo nå overfor den største økonomiske tilbakegangen siden 30-tallet. Mm. Og det kommer til å ta lang tid å komme ordentlig på beina igjen, og selv om man spår at vekstratene kan begynne å gå riktig vei igjen neste år, så det klart at for mange økonomier som I utgangspunktet sårbare, så det vanskelig å se for seg at man kan hoppe rett tilbake igjen. Det som også har vært en veldig interessant diskusjon midt oppi det hele, jo nasjonalstaten versus det internasjonale samarbeidet. Mm. Hvor det jo ikke noen motsetning. Jeg mener at det rett og slett man stiller opp en falsk motsetning ved å si at hvis vi skal ha sterke nasjonalstater, så må vi ha mindre internasjonalt samarbeid. Mm. Sannheten jo den motsatte, at det at vi har sterke nasjonalstater både en forutsetning for et godt samarbeid, men også motsatt. Det internasjonale samarbeidet bygger opp under nasjonalstatene på en sånn måte at man kan klare å håndtere denne type ting. Så jeg tror globaliseringsdiskusjonen, den kommer nok på ulik måte til å fortsette, men jeg tror alle kommer til å oppleve at uten internasjonalt samarbeid, uten åpen verdenshandel, uten tilgang til markeder, vareflyt, personbevegelse, så kommer heller ikke den økonomiske veksten til å ta seg opp igjen. Men det betyr at du har altså et informasjonsbehov, et forklaringsbehov, altså det nødvendig å forklare en situasjon som helt eksepsjonell I det perspektivet, og det må jo være en ganske komplisert oppgave, vil jeg tro. Ja, jeg vil si at det I hvert fall ikke en helt enkel oppgave, og det også fordi at situasjonen så sammensatt, den minner I grunnen ikke om noe vi har sett før, fordi at den treffer overalt nesten samtidig. Mm. Vi merker det jo veldig godt I UD, fordi vi har nordmenn overalt, vi har ambassader overalt, og alle melder egentlig om det samme tilbake. Mm. Men fra tidligere tider, altså hvis man går tilbake til finanskrisen eller oljeprisfallet, så var jo det på sett og vis isolerte hendelser som enten var en bestemt ting, eller skjedde I en bestemt region. Mm. Nå skjer alt samtidig, det skjer overalt, og det kombineres jo med for eksempel da også en veldig sterk, et veldig sterkt oljeprisfall, som også med på å forsterke den negative økonomiske trenden. Jeg foregriper meg selv litt, men altså dette nye utspillet som da signert Emmanuel Macron og Merkel I Tyskland med en hjelpepakke på 500 milliarder euro, som har det nye ved seg, at det altså ikke dreier seg om lån, men rene bevilgninger. Hvordan ser du på det som sånn pedagogisk virkemiddel, holdt jeg på å si? Altså, det må vel tas på en måte som et uttrykk for akkurat det du sier nå, nemlig nødvendigheten av den nasjonaliteten, altså solidariteten som overskriver nasjonalstatene på en måte. Ja, absolutt. Og det veldig mye interessant med det forslaget de kommer med. Det ene jo at Frankrike og Tyskland nå finner sammen på en måte som de jo ikke har gjort på en god stund enda, I hvert fall ikke I den dimensjonen og størrelsesorden. Og det andre at det åpenbart ganske godt koordinert med kommisjonen, og det jo en vesentlig faktor her for å få det til, fordi de ønsker jo å koble det til
EUs langtidsbudsjett som skal vedtas I løpet av året. Mm. Sånn at dette blir en del av det. Og det jo EU også som I stor grad kan definere hvilke tiltak som faller innenfor og utenfor, mm. og at det skal være I tråd med langtidsbudsjettet. Men det klart, det gjenstår fortsatt mye, for dette må jo først basere seg på enighet I EU. Mm. Og der har også Tyskland og Frankrike gjort et godt fotarbeid, for de har også inkludert og involvert en del andre land, samtidig som det jo skal ratifiseres I alle EUs medlemsland. Og dette jo en, det jo noen som lurer på om dette egentlig en slags avskygning av coronabonds. Eller om det ikke det. Dette, det vil jo historien etter hvert vise, men det interessant at den situasjonen som nå har oppstått har gjort at Tyskland og Frankrike finner sammen om såpass konkrete ting, og den inneholder jo flere ting også. For eksempel da at den European Green Deal skal være søylen I omstillingen I EU. Mm. En annen organisasjon som jo da har fått en del juling I det siste jo FN. Jeg tenker spesielt på Trumps utspill mot, mot Verdens helseorganisasjon. Det litt mer komplisert, det ikke det? Altså litt mer sånn, liksom utenfor vår grense forløpig, men ikke helt for Norge hvis det går som Norge vil, holdt jeg på å si. Det blir jo en del interessante ting å ta fatt på når Norge eventuelt blir medlem av Sikkerhetsrådet. Absolutt, men akkurat I Verdens helseorganisasjon så var det jo også noen positive trekk ved Verdens helseforsamling som ble avholdt nå 18. og 19. Den fortsetter jo til høsten, men det man klarte å bli enige om nå var en ganske sterk og tydelig resolusjon på bekjempelse av viruset og en evaluering. Men det gjorde jo, det beroliget jo ikke Trump. Nei, men samtidig så ble USA også ganske alene om den veldig krasse kritikken. Altså de skilte seg ut med det innlegget de holdt, mens det var veldig stor grad av støtte både til WHO, til håndtering, men også til en grundig analyse og gjennomgang. Akkurat på samme måte som Norge har stilt seg I spissen for før, da vi skulle evaluere håndteringen av Ebola. Mm. Altså, Norge har drevet valgkamp I 13 år og brukt nå I det siste bortimot 30 millioner kroner på å bli medlem av FNs sikkerhetsråd. Avgjørelsen faller altså om ja, litt mindre, ja, 3 uker faktisk, det ikke lenger til enn det. Ja, jeg skjønner jo at man ser dette som viktig. Ser du det som like viktig nå eller viktigere ut fra de erfaringene vi har gjort I de siste månedene med pandemien og trusselen om det? På mange måter kan man jo si at det blir viktigere, fordi en av årsakene til at Norge stiller jo at vi mener både at vi har noe å bidra med, men også at små land som Norge med jevne mellomrom skal være med å ta det ansvaret der og sitte I Sikkerhetsrådet. Det jo 20 år siden sist vi satt der. Mm. Og det jo ikke noe til å legge skjul på at det krevende å sitte I Sikkerhetsrådet. Det var det da vi satt der I 2001-2002. Vi fikk mange tunge saker I fanget. Det var jo 9/11 og... Ikke minst rett etter 9/11. Vi fikk sanksjonskomiteer. Vi jobbet mye med spørsmål som ingen hadde forutsett på forhånd at vi skulle jobbe med. Oppseilingen til Irak-krigen I 2003. Det var ganske mye som skjedde I den perioden. Ja. Og vi kan være nok så sikre på at det mye som kommer til å skje I 2021-2022 også. Mm. Men jeg mener grunnleggende sett at dersom du for internasjonalt samarbeid, for multilateralt samarbeid, så må du også ta ansvar I de organisasjonene, og også I de vanskeligste delene av de organisasjonene. Ja. Det har et lite land gode forutsetninger for å gjøre, fordi vi kan opptre på en annen måte enn stormaktene. Hvordan da? Vi har jo sett på noen erfaringer fra det vi gjorde sist, ja. Og vi har også sett på noen erfaringer fra det land som ikke så ulike oss I størrelse og innretning, blant annet Sverige, ja. Nå har fått til. Og det veldig interessant å se at noe av det som litt I kjølvannet av det som veldig ofte fremstilles som en rivalisering mellom de 5 faste medlemmene. Mm. Det jo for det første overdrivet. Altså de aller fleste sakene I Sikkerhetsrådet oppnår konsensus. Mm-hmm. Det skulle man jo ikke tro når man leser aviser og ser nyheter. Men de aller fleste saker gjør det. Så det ikke den rivaliseringen som det mest fremtredende trekket ved Sikkerhetsrådet. Mm. Men samarbeidet mellom de valgte 10 medlemmene har også blitt styrka de senere årene. Og det interessant, for det har ført til at man har klart å få til en del ting der de 5 faste I utgangspunktet ikke har vært enige,
men der man ved hjelp av litt kreativt diplomati, litt måter å jobbe på som store land stort sett ikke driver med, og det å bygge allianser på utsida av rådet, har klart å få til ting, for eksempel grensekryssende bistand inn i Syria og Jemen, som to eksempler. Men det metoder du snakker om her nå, eller det konkrete enkeltsituasjoner? Det altså slik at man har brukt de 13 årene som har gått på å forberede seg på dette her, har hatt møter som gjør at det har utviklet seg metoder, måter å gå frem på, en spesiell form for diplomati tilegnet denne spesielle utfordringen? Jeg vil nok si at mye fortsatt kommer til å dreie seg om hvilke saker som står på rådets agenda, og som jeg sa, det det jo ingen som egentlig vet på forhånd hvordan det kommer til å utvikle seg. Men det vi har sett at ved målrettet jobbing, som en litt annen måte å jobbe på enn å bare hva skal vi si, forholde seg til de store landene, så har det gitt resultater. Og vi har jo nå i lang tid, både mens Sverige var medlem og litt etterpå, hatt en norsk diplomat fullt ut integrert i svensk UD for å lære av de erfaringene svenskene gjør. Både av det som har gått bra og det som ikke har gått fullt så bra. Vi har lært masse. Ja, altså, betyr det at du mener at du kan snakke dem til rette og sånn, når stormaktene oppfører seg på en tullete måte? Det har jeg ikke sagt. Det var nok mer dine ord. Men det handler som et spørsmål, da. Ja. Nei, det handler mer om å bruke litt andre arbeidsmetoder. Altså, vi er jo hvis vi kommer inn i Sikkerhetsrådet, så er jo vi veldig gjenkjennelige der. Altså, folk vet jo hva de får med Norge. Vi har en veldig lang innsats på internasjonal fred- og forsoningsarbeid. Mm. Det er noe vi kan bidra til å få inn i rådet på en litt annen måte, det vil si å forsøke å forebygge og hindre at konflikter skjer, mer enn bare å reparere skadene av det. Vi har med oss et nok så unikt nettverk, en unik kompetanse. Det en litt annen måte å jobbe på, fordi vi har kunnet drive med det i 30-40 år, utviklet metoder, jobbet annerledes, og det klart at det noe Sikkerhetsrådet, også de 5 faste medlemmene, trenger, så det til enhver tid at medlemmene av Sikkerhetsrådet utnytter den kompetansen de selv har for å kunne løse saker. Men ikke stormaktene så store at deres interesser får en forrang fremfor de innspillene som kommer fra små land? Altså, men hvis du sier til en av dem, da, for ikke å ta det alt for konkret forløpig, at dette kan dere ikke gjøre, dette strider mot grunnleggende oppfatninger om det ene eller det andre, og så videre, så vil jo de med letthet da kunne blåse i Norge og si vi gjør som vi vil, fordi de har den tyngden. Altså, ja, men hvordan kan du få inn dette? Hvordan kan du slå hilen inn i sprekken på en måte? Det handler jo i veldig stor grad om å jobbe på en smart måte, sånn som vi synes svenskene gjorde med de resolusjonene om grensekryssende bistand, som i utgangspunktet var helt umulig å få til. Okay. Fordi at det var vetomakter som satte seg imot det av ulike årsaker. Men de jobba da systematisk, de bygde allianser også utenfor rådet, bygde allianser mellom medlemmene i Sikkerhetsrådet, og fikk til ting som man ikke på forhånd trodde skulle være mulig. Og så sier jeg ikke at det stor revolusjon, men jeg tror det viktig å understreke at selv om man et lite land, så betyr ikke det at man ikke kan få til gode kompromisser og god politikk. Og det jo det vi opplever i det daglige også. Selv om vi et lite land, så opplever vi jo at vi har innflytelse fordi vi klarer å bygge allianser. Også med det store. Ja, men det du snakker om altså en form for tilpasset diplomati, mer enn det å stå på prinsippene og smelle i bordet med menneskerettighetssynspunkter, likestillingssynspunkter og alt dette? Men det gjør vi også. Og det jo det som det interessante, mener jeg, med Norges kandidatur og kampanje, sammenlignet med mange andre land, det jo at folk vet veldig godt hva vi står for, på godt og vondt. Og noen liker det, og synes det fint, og kommer til å stemme på Norge. Ja. Noen liker det ikke, og vil ikke stemme på Norge. Og vi hadde et stort møte med afrikanske FN-ambassadører i går. Altså i disse pandemitider så rekker man jo over mye, fordi man ikke, fordi man reiser jo ingen steder, så det jo sånn sett greit. Men da sa Ugandas FN-ambassadør noe veldig interessant, han sier bare, what you see is what you get. Folk veldig godt kjent med måten vi har jobbet med fred og forsoning. De veldig godt kjent med vårt engasjement på menneskerettigheter og likestilling. Noen synes det i strid med deres interesser. Da har de gitt uttrykk for det også før vi kommer inn i Sikkerhetsrådet. Andre synes det veldig positivt og ønsker mer av det. Så det et eksempel på måten vi jobber på. Jeg vil ikke si at vi tilpasser diplomatiet, men vi har våre standpunkter, og vi kreative.
Og jeg tror vi har større spillerom for å være kreative enn det store land har, fordi vi er vant til å jobbe på den måten. Det, vi må jo forholde oss i det daglige til stormaktsrivalisering, vi må forholde oss i det daglige til spørsmål om menneskerettigheter eller likestilling. Så det er jo ikke sånn at det endrer seg i Sikkerhetsrådet. Det er bare det at da har vi en litt annen ramme rundt det vi jobber med. En annen terminologisk form også, kanskje? Ja, det kan man nok også. Kanskje også si. Altså, når du går tilbake til fredsdiplomati, så er liksom en av de store flaggsakene i norsk nyere historie, i hvert fall, det er jo Osloavtalen og de fredsavtalen der, og det den skulle hadde planer om å resultere i. Hvordan ser du på Netanyahus, altså den israelske regjeringens planer om nå en gang for alle å annektere Vestbredden og derved antagelig sette punktum for ideen om en tostatsløsning? Vi har advart veldig sterkt mot det, fordi dette er jo et ensidig skritt som kommer til, som du sier, å undergrave mulighetene for en tostatsløsning. Men de gjør det altså med backing fra amerikanerne, fra den sittende regjeringen i USA? Det gjør de i og for seg. Så har jo Pompeo nettopp vært og besøkt Israel og var da veldig tydelig på at dette er en israelsk beslutning. Ja. Og jeg tror nok at det blir jo interessant å følge nå fremover hvordan den nye israelske regjeringen som da ble innsatt på søndag, på 17. mai, nå velger å spille sine kort. Fordi de vet jo at de har stor internasjonal motstand mot dette. Det er en veldig klar holdning i det internasjonale samfunnet, at det vil være i strid både med Sikkerhetsrådets resolusjoner og internasjonal rett. Ja. Og det betyr at deres handlingsrom og manøvreringsrom er heller ikke veldig stort. Og så er det klart det er mange faktorer som spiller inn her, som for eksempel det amerikanske valget som kommer til høsten. Hvor stor rolle amerikanerne ønsker å ta i det å støtte opp under dette. Og vi holder jo veldig god kontakt med begge parter, og med amerikanerne og EU og andre, så vi kaller jo inn til AHLC-møte igjen 2. juni, hvor vi blant annet skal diskutere en del av de praktiske oppfølgingene som vi gjør hver gang, men hvor vi også selvfølgelig bruker anledningen til å diskutere en del av de lange politiske linjene, og det er jo fordi at AHLC er det eneste formatet hvor israelere, palestinere, amerikanere, EU, vi, givere, møtes, og det fungerer, og det holder vi fast til. Altså, når du nå fremstiller ambisjonene, mulighetene og det rommet, handlingsrommet Norge kan få på denne måten, vil det være et fryktelig nederlag hvis vi nå ikke får den plassen? Den 17. juni blir nedstemt? Eller for at vi må absolutt være forberedt på at ting kan ha snudd rundt i den situasjonen vi er i nå. Vi er tre sterke konkurrenter. Både Irland og vi har jo vært i denne kampanjen lenge, som du nevnte innledningsvis, og så kom jo Kanada inn veldig sent i mars 2016. Og derfor så har jo, det endret jo selvfølgelig kampanjen både for Irland og oss. Vi kjemper jo tre stykker om to plasser. Men jeg tror man må være forberedt på at sånn som situasjonen er nå, så vi føler at vi er i godt driv, og vi får stadig nye støttetilsagn, men jeg tror nok man skal være veldig tydelig på at det er en veldig jevn kampanje og konkurranse. Det er det. Hvis Norge ikke får den plassen, har da innsatsen, bevilgningene, det å ha en permanent diplomat sittende i Sikkerhetsrådet, holdt jeg på å si hele tiden og så videre, vært bortkastet? Nei, absolutt ikke. Så du kan si at lærdommen ved det vil altså, komme oss til gode? Ja. Det har gitt oss helt uavhengig av hvordan det måtte gå. Vi er jo som sagt optimister, men det har gitt oss utrolig verdifull innsikt og læring, og ikke minst også en ytterligere plattform. Vi har jo brukt denne tida og kampanjen også veldig godt til å både knytte sterkere bilaterale bånd til så å si alle land. Vi har også brukt anledningen godt til å fremme mange internasjonale initiativer som er helt i tråd med det som har vært norsk utenrikspolitikk i lang tid, men det har gitt oss en mulighet til å fokusere enda mer på det forpliktende internasjonale samarbeidet, som jo er ryggraden i norsk utenrikspolitikk. Så for oss har det uansett vært en utrolig viktig kampanje for norsk utenrikspolitikk. Med positive, altså genererte positive erfaringer som kommer til nytte uansett. Absolutt, og vi har jo også nå, altså dette er jo en kampanje som gjelder hele utenrikstjenesten. Og det betyr at alle våre ambassadører, alle diplomater vi har, alle som jobber hjemme i UD på Victoria Terrasse, er på ulike måter involvert og har jo både hatt læring og ikke minst fått knyttet nye nettverk. Så det er veldig verdifullt.
Et annet av de faste medlemmene I Sikkerhetsrådet Kina. Ja. Det altså nå, holdt jeg på å si, det altså da 4 år siden vi ble venner med Kina igjen, etter å ha hatt en istid på 6 år. Hvordan vurderer du virkningen av den avtalen som ble inngått I 2016? Nei, jeg vil jo si at forholdet til Kina nå normalisert I den forstand at vi har normale diplomatiske relasjoner og møtes på politisk nivå og har også en økende samhandel. Nå skal det jo sies at veldig mye av handelen gikk jo som normalt også under den politiske frysen, men det klart at nå det annerledes enn det var, og vi hadde et vellykket statsbesøk for halvannet år siden som også formelt markerte at nå var det en klar normalisering. Men det betyr jo også at vi på samme måte som tidligere snakker om spørsmål som vanskelige for Kina, for eksempel menneskerettigheter. Mm. Det bare det at nå har vi fora å diskutere det I. Det hadde vi jo ikke I 6 år. Så nå har vi jo ikke bare FN-forene som de periodiske landhøringene eller generalforsamlinger eller andre steder å snakke om det. Nå kan vi også snakke om det bilateralt og direkte. Og det selvfølgelig en verdi som har en tilleggsverdi. Men altså, avtalen har jo på enkelte hold vært relativt heftig kritisert fordi de som kritiserer påstår at den fører til en form for servilitet I den norske holdningen, altså at du svelger en del prinsipielle kameler for å tekke kineserne. Du helt uenig I det? Ja, det jeg uenig I, for det ingenting I avtalen som legger begrensninger hverken på hvilke temaer vi diskuterer eller hvordan vi agerer I forholdet til Kina. Kina opptatt av særlig en ting, og det jo et Kina-politikken. Det har vært norsk politikk I uminnelige tider. Mm. Og vi har absolutt ingen begrensninger på hvilke temaer vi både tar direkte med kineserne, som vi jo har gjort veldig mye det siste halvannet året særlig. Men I det lukkete rom? Nei, også offentlig I aller høyeste grad. Det kan gjelde både landhøringer, det kan gjelde offentlige brev, det kan gjelde offentlig kritikk. Og det gjelder jo blant annet situasjonen for minoriteter. Det mange ting som går fremover I Kina, men det også mange utviklingstrekk som veldig bekymringsfulle. Men var ikke problemet for kineserne at Nobelprisen I 2010 førte til dette begrepet, at de mistet ansikt på en måte, og som da førte til at de ville eventuelt, hvis de skulle diskutere denne kritikken, måtte få den kritikken presentert uten at det ble en internasjonal historie ut av det, en offentlig historie ut av det? Men altså, vi kritiserer Kina I full offentlighet. Det har vi gjort hele veien siden avtalen, og det har vi også nå på veldig mange områder gjort både alene, men også sammen med andre land. Vi sender åpne brev. Vi har åpne møter I FNs menneskerettighetsråd. Vi twitterer. Vi tar disse diskusjonene I mediene, og det ingenting I denne avtalen som hindrer det, og det jo viktig for oss å gjøre, samtidig som det viktig for oss å bygge en god relasjon til Kina, fordi Kina en stor og fremvoksende makt som har et betydelig potensial både for handel og ikke minst så det jo veldig, altså Kina jo veldig opptatt av å befeste sin status, og det merker vi jo veldig godt også nå I disse tider. Og så det et interessant land på mange måter, men det tar jo ikke vekk kritikken vi fremmer mot Kina. Kina har jo et syn på blant annet sine rettigheter I Sør-Kina-havet som det internasjonale samfunnet ikke helt enig I, for å si det forsiktig. Hva din oppfatning om Kinas politikk I Sør-Kina-havet? Vi tar jo tradisjonelt sett aldri stilling til territorielle disputter vi ikke selv en del av, og det gjelder også for Sør-Kina-havet. Det har også vært norsk politikk veldig lenge. Men det vi har vært opptatt av jo at denne type, og det gjelder egentlig I alle sammenhenger, denne type enten maritime disputter, landdisputter, det må finne fredelige løsninger, og vi ser jo ganske mange av dem mange steder. Og de kan gjelde både til lands og til vann, så det kan være deler av territorier, og det kan være, vi har jo for eksempel nå en stor diskusjon om renessansedammen, som også ja. Involverer 3 land, og det mye av den samme diskusjonen, altså vi tar heller ikke stilling der, men vi oppfordrer partene veldig sterkt til å finne løsninger, og nå det jo et initiativ som har kommet fra amerikanerne, der man forsøker å finne løsninger, men så langt har man jo ikke klart å finne det. Et annet spørsmål jo Norges forhold til menneskerettigheter og demokrati, hva med Hongkong og Kina? Kinesernes holdning til Hongkong I forbindelse med disse demonstrasjonene som vi så ganske sterkt eksponert for ikke lenge siden? Det jo et av de områdene vi også har kritisert offentlig, hvor vi mener at man må ta hensyn til både demokratiske rettigheter og det systemet med et land, 2 systemer, som jo også kineserne støtter opp under med Hongkong. Og det jo noe av det som har vært viktig for oss også I de
diskusjonene, nemlig å understreke de tingene kineserne selv også er helt enige og som de står bak, og det har noen konsekvenser, altså at man må respektere de systemene og respektere den friheten som Hongkong har. Du snakket jo stort sett om Kina i forbindelse med din åpningstale for Atlanterhavskomiteens Leankollen-seminar, og det jeg fikk inntrykk av på den teksten din den gangen, det var at du ser Kina som eksponent for en ny verden, der en ny dynamikk basert på teknologi, på andre verdier, andre ja, hva skal man si, samarbeidsmetoder og modeller trenger seg frem, en ny verden som vi på en måte ikke fullt helt ser konturene riktig gjennom, men bare ser at det kommer. Kan du si litt om det? Altså, er det slik at vi er på en måte i et sånt interregnum på vei ut av forestillingene fra den kalde krigens tid, men ikke helt har funnet ut hva det er for noe? Og så ser vi på en måte dette komme i Kinas utvikling? Mm. Ja, det veldig mange interessante utviklingstrekk med Kina som jeg var litt inne på, og det jeg gjorde i den talen i åpningen av Leankollen var jo å forsøke å bidra til å trekke fram alle de nyansene som er i utviklingen, fordi at når vi snakker om Kinas utvikling, så er det veldig lett å tenke svart-hvitt. Den er enten god eller dårlig, den er enten konfronterende eller inkluderende. Og det vi ser er jo tvert imot et veldig annerledes bilde, som er ganske nyansert. Kina har for eksempel de siste årene tatt en mye sterkere rolle på den internasjonale arenan, mer opptatt av for eksempel innflytelse i multilaterale organisasjoner. Mm. Det har jo tidligere vært litt i motstrid til det Kina har tenkt, fordi de har tenkt ikke innblanding, det gjelder sånn at vi ikke ønsker at noen skal blande seg inn hos oss, og vi blander oss heller ikke inn. Mm. Nå er det annerledes. Og den 19. partikongressen for eksempel var jo et veldig tydelig skifte i retning av en mer framoverlent utenrikspolitikk, som man egentlig ikke hadde sett så veldig mye til før. Nå blir det jo en ny partikongress nå neste uke, og det blir jo interessant også, eller slutten av denne uka, og det blir jo interessant å se også hvilken retning de går i der. Samtidig så er det jo sånn at vi i mange av forestillingene våre fortsatt tenker at når det gjelder det økonomiske og for eksempel produksjon av varer, så tenker vi at Kina er et land hvor det er billig arbeidskraft, og de produserer enkle og billige varer. Mm. Det vi da overser er at Kina jo ligger svært langt fremme, for eksempel på kunstig intelligens og på gen- og bioteknologi. Sånn at mitt poeng da var å forsøke å vise de fasettene, vise at det på noen områder, som for eksempel økonomisk utvikling, har gått bra i Kina. Det har gjort at færre er fattige. Det er et positivt tegn i seg selv. Mm. Men vi ser også tilstramming på mange områder, som for eksempel sivile og politiske rettigheter. Mm. Og det er jo nettopp den dualiteten som er interessant med Kinas utvikling, der vi må støtte opp under de tingene vi mener går i riktig retning, og samtidig kritisere og ta opp de tingene vi mener går i feil retning. Og, det, og bare hvis jeg kan få legge til det, fordi nå fremover blir det veldig interessant å se, fordi 2020 skulle egentlig være det året som egentlig satt punktum for den store jobben med å redusere fattigdommen i Kina. Og når Kina nå for første gang på 30 år kommer til å få negativ økonomisk vekst, så kan det stå i fare. Og spørsmålet er jo da, hvilken konsekvens får det? Får det den konsekvensen at man nå på Folkekongressen i slutten av uka strammer til mer ideologisk? Mm. Får det den konsekvensen at man får en mer, hva skal vi si, innoverrettet kinesisk politikk igjen, versus det at den er mer, hva skal vi si, utadrettet? Alt dette blir det veldig spennende å følge med på. Jeg har ikke svaret nå, det er for tidlig å si. Men dette er jo liksom store konsekvenser for kommunistpartiet i Kina. At man kan komme i en situasjon hvor selve samfunnsmodellen også utfordres. Men altså, du kan godt si at du ikke kan si hva som skjer, men det du i hvert fall vet er at tankemodellene er relativt forskjellige her. Altså den kinesiske tankemetoden, altså måten å se verden på sin egen posisjon i verden på, skiller seg prinsipielt fra det du finner i de liberale demokratiene i hvert fall. Jeg håper å si det skal jo da et paradigmeskifte til, altså et sånt kinesisk intellektuelt paradigmeskifte til for å få åpning for de verdiene vi representerer, eller som Norge da ikke sånn står for, vil jeg tro. Og ja, dette er vel en, altså du sier at du har lært mye av prosessen med å bli medlem av, skulle bli medlem av Sikkerhetsrådet, sånn å utvikle diplomatiske metoder, men det er vel likevel altså en ideologisk forskjell her som kan bli ganske vanskelig å forholde seg til, er det ikke det? Ja, absolutt. Men igjen, ikke sant, så er det en tosidighet, fordi at samtidig som Kina da
åpner seg mer, mer fremoverlent i internasjonal politikk, og åpner seg mer, så åpner vi også flere samarbeidsflater. Og veldig mange av de samarbeidsflatene er jo innfallsporter til andre ting. For eksempel er jo kineserne veldig interessert i norsk vintersport. De er veldig interessert i å lære å gå på langrennsski, lære skiskyting. Og vi ser at det samarbeidet blomstrer. Det er faktisk veldig interessant, og det er også for Kina et folkehelseperspektiv. Ikke sant? De ønsker å ha mange millioner kinesere på langrennsski, også av folkehelseårsaker. Kong Harald ble jo bedt om å lære dem hvordan de skulle oppføre seg for å få gullmedalje, og han svarte jo at det kan jeg ikke, men jeg kan lære dem å bli nummer to. Det er helt riktig. Ja. Han var veldig nøye på det at de kunne få bli en god nummer to, ja. men ikke vinne medaljene som Norge ellers skulle vinne. Ja. Så ikke sant, der ser man jo et langt åpnere Kina enn det man har sett i mange andre sammenhenger. Og så er det jo da, som du sier, den grenseflata blir jo da at man strammer til på andre områder. Det er jo ikke ulikt utvikling man ser for eksempel i Saudi-Arabia, hvor man åpner veldig på noen områder og strammer til på andre områder. Mitt poeng er bare at det den utviklingen har lært oss er punkt 1. Kina er viktig. Kina er viktig å engasjere i multilaterale organisasjoner. Vi kommer ikke til å klare å løse klimaendringene uten Kina. Det er helt åpenbart. Og da må vi ha Kina med engasjert, og de er veldig engasjert i klima- og miljøspørsmål. På den andre siden så åpner de nye samarbeidsflatene også for en bredere og bedre dialog om det som er vanskelig i den kontaktflata. Ikke sant? Om menneskerettigheter. Om hele bildet med, hele bildet med sivile og politiske rettigheter. Og det betyr ikke at man klarer å endre ting over natta. Og det betyr ikke heller at Norge alene kommer til å klare å gjøre den jobben. Men jeg bare ser at alternativet, hvis vi for eksempel ikke har politisk kontakt, er jo at vi ikke kan ha den dialogen. Hvis vi ikke har flere kontaktflater, og har et veldig, altså, som jeg sa på Leankollen også, Norge har jo ikke et endimensjonalt forhold til noe land, heller ikke Kina. Og det er det viktig å huske på. Du ser ikke en sikkerhetsrisiko i kinesernes dominerende posisjoner når det gjelder nyere teknologi. Da. De ligger jo noen hestehoder foran de fleste. Vi har jo hatt den diskusjonen om Huaweis utbygging av 5G-nett, er ikke det det? Det er helt åpenbart at både vi og andre møter den utviklingen i Kina med årvåkenhet, og det mener jeg vi må gjøre. Vi har jo etter hvert fått mange gode instrumenter i Norge gjennom blant annet den nye sikkerhetsloven til å kunne håndtere investeringer fra mange land, definitivt ikke bare i Kina. Som har vært viktig for oss å gjøre. Og vi ser jo også at den teknologiske utviklingen er på mange måter noe som driver annen teknologisk utvikling fremover også. Og det perspektivet må man jo alltid ha med seg. Også sårbarhetsperspektivet her? Altså at du, begge deler. Ikke sant? Altså både det at du får fram teknologi raskere, som du ellers sannsynligvis ville brukt lengre tid på. Det var litt det jeg var inne på, at de ligger jo veldig langt fremme på noen teknologiområder, og har gjort det over noe tid, men det har liksom ikke vært så, jeg tror ikke man har sett det så godt. Samtidig som vi jo kanskje særlig nå gjennom koronaen har sett veldig tydelig, og det gjelder definitivt ikke bare i Kina, det gjelder mer globalt, hvilke avhengigheter og sårbarheter vi har. Det har blitt veldig tydelig, og det tror jeg nok også kommer til å føre til flere debatter. Hva slags erfaringer har man med forhandlinger med kineserne i forskjellige internasjonale fora? Har det vært en utvikling som du kan spore i løpet av de senere årene, som gir grunnlag for å si at den holdningen du nå gir uttrykk for er positiv på lang sikt? Skjønner du hva jeg mener? Ja, altså, jeg tror jeg skjønner sånn cirka hva du mener, så hvis, hvis svaret ikke reflekterer det du egentlig mener, så får du stille spørsmålet en gang til. Men det vi ser tydelig er jo, som jeg sa, det mye mer intensive engasjementet i internasjonale organisasjoner. Altså, man tar en aktiv rolle, ønsker lederskap og posisjoner, og ønsker å styre politikkutvikling. Men ønsker de også å høre og lytte? Ja, og det er jo litt av det som er, hva skal vi si, diskusjonen, for det kineserne jo også ofte gjør, er jo å selvfølgelig søke å forme en del av den normative utviklingen mer i sine interesser. Og så kan man si, det er jo, det høres jo veldig spesielt ut. Det er for så vidt ikke noe annet enn det vi alle gjør. Altså, vi ønsker jo å få inn språk i FN-resolusjoner som ivaretar våre interesser. På vestlig side, afrikanske land forsøker å få inn språk som ivaretar deres interesser. Så det er for så vidt ikke noe nytt og annerledes. Det som er nytt og annerledes er jo hvor mye kineserne engasjerer seg, og jeg mener grunnleggende sett, det er positivt.
Hvis vi klarer å balansere ut de ulike interessene, sånn at ikke heller Kina får en for dominerende rolle i internasjonale organisasjoner, i likhet med det vi jo ikke ønsker at noe annet land skal ha heller, fordi at det skal være basert på konsensus og beslutninger. Så jeg ser det, altså, Kina gikk jo inn i Verdens handelsorganisasjon, altså World Trade Organization, og det ble sett som et tegn på at kineserne da bekjenner seg til de prinsippene for en liberal verdenshandel som den vestlige verden har bygget opp på, men i praksis så mener man vel at de oppførte seg ikke slik. Altså de brukte heller dette som en plattform for sine unilaterale interesser og var altså ikke inne i den forpliktende gjensidige tankegangen. Har du noen kommentar til det? Jeg vil nok si at det har nok variert litt over tid. Det som en av utfordringene, og det jo noe som jeg tror alle ser, og alle medlemmene av Verdens handelsorganisasjon ser, jo at så lenge man kan fortsette på egen hånd å definere hvorvidt man et utviklingsland eller en framvoksende økonomi, så er det klart at det skaper noen utfordringer, for Kina verdens nest største økonomi. Og dermed så er det ikke gitt og naturlig at Kina heller skal defineres som et utviklingsland. Satt på spissen og sagt litt forenklet, så ser jo altså kineserne åpningen av nordøstpassasjen nord for Norge gjennom Barentshavet og så videre som en forlengelse av den gamle Silkeveien, altså som en åpning for liksom ny handel den andre veien. Hvordan skal vi forholde oss til det, holdt jeg på å si? Det skaper vel endringer i innflytelsesforholdene i nordområdene, vil jeg tro. Nei, altså, vi har en veldig klar politikk på det, og den vi jo ikke alene om. Vi jobber jo mye gjennom Arktisk råd, hvor Kina ambassadør. Nei, observatør. Observatør, ja. Da tenkte jeg på ambassadør, men så ble det, skulle det være observatør. Vi har vært veldig klare på det i fellesskapet, at når Kina nå viser større interesse for Arktis, så er det noe som på mange områder positivt. Vi har jo hatt et langvarig forskningssamarbeid, for eksempel. De har jo vært til stede på Svalbard lenge med forskningsstasjon og jobbet sammen med norske og andre utenlandske forskere. Men den økte aktiviteten og interessen må skje innenfor de rammene som allerede ligger i Arktis. Altså vi har et godt rammeverk som alle arktiske stater forholder seg til, og som bidrar til at vi både har et lavspenningsområde relativt sett, men også at vi har felles kjøreregler som alle forholder seg til. Og det må også nye aktører som viser interesse forholde seg til på samme måte. Russerne har jo, hvordan skal vi si det, kanskje vist tenner på en litt annen måte enn før med sitt brev om norsk suverenitetshåndhevelse på Svalbard i det siste. Altså jeg klarer at det ikke noe nytt i argumentasjonen, men det vel første gang de går såpass bombastisk ut i det offentlige rom med sin kritikk. Representerer det en ny holdning? Nei, altså både ja og nei, fordi som sagt, argumentene velkjente, og det kommer jevnlig den type henvendelser til Norge, og vi besvarer dem på akkurat samme måte hver gang. Ikke bare fra Russland? Nei, også fra Russland. Vi har en lang rekke med både noter og brev og andre ting som har kommet, hvor de gir uttrykk for sitt syn. Vi jo tilsvarende klare tilbake på hva som både norsk syn og hva som i tråd med Svalbardtraktaten og folkeretten. At det økt interesse for Arktis, det ikke veldig overraskende. Og en av årsakene til det dels en kommersiell, altså man ser jo på sikt, det ikke akkurat nå, men på sikt, at når isen smelter enda mer, så åpner det seg kommersielle muligheter. Men det har jo foreløpig ikke slått til, det har man egentlig snakket om i 10 år, uten at det egentlig har slått spesielt mye til. Men det andre jo selvfølgelig også det militærstrategiske, som helt åpenbart en viktig driver, og særlig for russisk aktivitet og russisk gjenoppbygging av baser. Og vi ser jo ikke nå noen dramatisk økning, for eksempel i russisk militær aktivitet, men vi ser jo en større kompleksitet. Vi ser at de for eksempel flyr med flere flytyper, seiler med flere fartøytyper og så videre. Sånn at vi, og koronaen har heller ikke gjort noen særlig endring i det at det liksom har blomstret opp en voldsom militær aktivitetsøkning. Men det jo blant de tingene som med på å definere norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk. Det har det alltid gjort, og det kommer det også alltid til å gjøre. Det blir vel med. Altså, de har jo fremlagt en 15-årsplan for den kommersielle aktiviteten sin i Barentshavregionen blant annet. Det vel en del som snakker om at den gamle ideen om et mare sovjetikum fra sovjettiden nå blitt et slags mare russikum sett fra Putins synsvinkel her. Det vil jo måtte føre til en økt aktivitet når de setter inn 40 nye båter bygget for virksomhet i aktivt farvann
i arktisk farvann og bygger fire nye flyplasser og allierer seg med kineserne for utnyttelse av dette her. Altså det blir jo et aktivitetsnivå som vel antagelig kommer til å påvirke vår måte å tenke på. Ja, altså for, vi forberedt på? For ja, altså, foreløpig som sagt så har vi jo ikke sett et, liksom en voldsom økning i aktivitetsnivå, men det må jo være forberedt på at kan komme over tid. Og den russisk-kinesiske alliansen er jo i særlig grad også der. Det som binder dem sammen er jo interessefellesskapet om å stå sammen mot USA. Ja. Så det er nok mer det enn at de gjensidig ønsker å bygge opp under hverandres interesser, som jeg tror er nok så drivende for det som skjer. Men det er helt åpenbart at det at nordområdene øker i militærstrategisk betydning, er noe som også har konsekvenser for vår politikk. Vi er jo veldig opptatt av å videreføre den linja vi gjør med et godt praktisk samarbeid over grensene, at vi har et lavspenningsområde, at alle forholder seg til internasjonal rett, og det gjelder jo også russerne. Men at vi samtidig må være klar over at når vi nå i 2020 og fremover gjør vår omverdensanalyse, så er det jo ikke tilfeldig at NATO på ledermøte, som ikke da var et toppmøte i fjor, er opptatt av Kina. Ikke fordi at Kina utgjør en militær trussel mot NATO, eller at NATO skal ha et militært svar, men det er umulig å se de geopolitiske omveltningene som skjer rundt oss uten å forstå Kinas rolle, uten å forstå Russlands rolle, og da inngår nordområdene i den kalkulasjonen. Ja, du nevnte USA i forbindelse med nordområdene her, altså Mike Pompeo dukket plutselig opp på Arktisk Råds møte i Rovaniemi for et års tid siden. Var det ugreit på en måte? Altså, han brukte jo et relativt barskt språk mot i hvert fall noen av medlemmene der. Ja, du kan si at språkføringen fra amerikanerne på en del av de områdene her er annerledes nå enn den var før, og det er det jo ingen grunn til å legge skjul på. Det er veldig vanskelig å legge skjul på det. Veldig vanskelig, ja. Så det skal jeg ikke gjøre. Men substansen og innholdet i det han sa var jo i essens det samme jeg nettopp sa, om at når nye aktører kommer inn i Arktis, så må de forholde seg til det rammeverket som ligger der. Og det er vi alle enige i. Og så kan man diskutere formen, og man kan diskutere timing, og det er mye man kan diskutere, men det få diskuterer, som jeg mener er en viktig side ved det møtet i Arktisk Råd, var at der liksom mange mener at amerikanerne nå liksom trekker seg ut av samarbeidsplattformer, Arktisk Råd og så videre, så er det møtet et veldig godt eksempel på det motsatte, hvor vi for andre gang i Arktisk Råds historie var ministre fra alle 8 stater. Det i seg selv vitner om prioritering. Og det andre er at selv om vi da ikke ble enige om en politisk erklæring, som er det vanlige, så ble vi enige om å videreføre arbeidsprogrammet, og amerikanerne bidrar usedvanlig konstruktivt til det. Sammen med russere, sammen med oss, sammen med andre. Så av og til så tror jeg man må, jeg har vel sagt en gang at i stedet for å se på Twitter-feeden til presidenten, og det tror jeg nok jeg vil stå ved, så må vi skrape litt under overflata og se hvilket arbeid som faktisk pågår, hvilket samarbeid som faktisk pågår. Og vi uttrykker uenighet med USA når vi er uenige, som for eksempel om Verdens helseorganisasjon eller om annektering av deler av Vestbredden. Men USA er og forblir vår viktigste allierte. USA gjennomførte en flåteøvelse i Barentshavet for en måned siden, eller ikke det engang. Kom det overraskende på norske myndigheter? Nei, altså, dette er jo egentlig noe vi har ønsket over tid. Og det men Norge har vi gitt... var ikke med? Nei, men det er ikke alltid heller avgjørende at Norge er. Altså, dette var en brittisk-amerikansk øvelse som ikke skjedde i norsk farvann, men i internasjonalt farvann. Og det er jo en aktivitet og en type aktivitet vi har ønsket mer av, fordi vi ønsker amerikansk tilstedeværelse og situasjonsforståelse i nordområdene. Selv om vi er veldig tydelige på at i en NATO-kontekst så er jo vi er jo på mange måter noe av det viktigste NATO har i nordområdene, fordi vi har en så både et naboskap som er fungerende, og vi har en situasjonsforståelse i nordområdene som er ganske unik. Det vi jo gjorde for litt siden, som du sikkert også husker, var jo å ha en øvelse, en luftøvelse, hvor også Norge var med. Så det vil variere litt fra gang til gang. Men dette er jo nærvær Norge har ønsket, og NATO har ønsket, fordi hvis vi husker litt tilbake, så har jo mye av kritikken både mot USA og mot NATO vært at det var lite engasjement for Europa og nordområdene. Det var stort engasjement for det som skjedde i randsonen av NATO, men mindre for det som skjedde i NATO. Det er også en av årsakene til at vi er veldig fornøyd med at amerikanerne så tydelig prioriterer
vintertrening i Norge, for eksempel. Mm. Og dette er jo noe vi har ønsket lenge, mm. og som amerikanerne også ser at det er nødvendig for dem, og det synes vi er veldig bra. Men ville ikke Norge synes det var interessant å bli tatt med på råd før en slik øvelse i Norges nærområder, da, selv om det var i ikke-norsk farvann? Jeg skal ikke si så mye om den dialogen som har vært i forkant, men du kan legge til grunn at vi har god dialog med amerikanerne. Ok, det er godt å høre. NATO-samarbeidet for øvrig. Ja. Hva vil du si om det? Jeg mener at NATO har vist veldig tydelig både relevansen, men også at det er en organisasjon som har kommet sterkere gjennom en del omveltninger. Det betyr ikke at det er friksjonsfritt, det betyr ikke at det er problemfritt, men vi har altså over noen år nå klart å både bygge bedre forsvarsevne, bedre avskrekkingsevne, og jeg mener også at til tross for utfordringer med det politiske samholdet, så klarer vi det på en god måte, vi blir enige. Mener du å si da at den militære effektiviteten i alliansen, altså det som skal til for å lage den muskel under det diplomati som NATO realiteten skal være, blir ivaretatt av den militære ekspertisen og at den da på en måte lar visse ord og formuleringer flyte over hodet på seg på en måte? Altså at det ikke... La meg si det på en annen måte. Vi har jo over tid fra norsk side, og jeg begynte å jobbe med dette her like etter jeg var blitt forsvarsminister, å få til særlig to endringer som var viktige for oss. Det ene var å fornye kommandokontrollstrukturen i NATO, som ikke var tilpasset hverken trusselbildet eller dagens situasjon. Mm. Og ikke minst å få en økt oppmerksomhet om den strategiske betydningen av Nord-Atlanteren. Mm. Begge deler har vi lykkes med, og i nært samarbeid med både USA og andre allierte. Mm. Og det er jo både en veldig tydelig politisk beslutning, og den har blitt operasjonalisert gjennom både militært planverk og militære kanaler. Betyr det at alliansens evne til avskrekning i dette området er blitt betydelig bedre, og at den evne til avskrekning har på en måte matchet opp mot den noe skarpere profilen den russiske militære virksomheten har representert den senere tiden? Ja, det er helt åpenbart at vår evne nå til å ha både situasjonsforståelse og drive avskrekking er betydelig bedre. Det at vi nå får opp igjen et eget maritimt hovedkvarter i Norfolk betyr faktisk veldig mye, fordi noe av det som både vi og andre har ment har vært en mangelvare er jo for eksempel evnen til å kunne utføre store, komplekse maritime operasjoner. Og er det noe vi vet, så er det jo at Nord-Atlanterns strategiske betydning ikke blir mindre, snarere tvert imot. Det at man får nye russiske kapasiteter, som for eksempel Severodvinsk ubåter, som er både stillegående og kapable. Mm. Og det at russerne effektivt kan stenge av GIUK-gapet og dermed hindre den allierte forsterkningen fra USA. Representerer det nye... atypiske utfordringer at en god del av de gamle avtalene fra den kalde krigens sluttfase på en måte blir borte. Jeg tenker spesielt på dette med avtalen om kjernefysiske mellomdistanser i Europa, som jo russerne har skreppet om faren for at den gamle startavtalen går ad undas, at CFE-forhandlingene, som vel er historiens største nedrustningsavtale, så vidt jeg vet, med konvensjonelle våpen, ikke blir ivaretatt, og så videre og så videre. Altså at en del av det som bygget internasjonal forståelse, åpenhet og så videre, blir borte. Det er helt åpenbart, og det er en av mine store bekymringer. Dette året her skulle jo være et år i nedrustningens tegn, og vi ser jo at det ikke skjer på den måten vi hadde forutsatt. Veldig mye av det skyldes jo blant annet koronaen, fordi at vi ikke får hatt for eksempel tilsynskonferansen for ikkespredningsavtalen som skulle vært i slutten av april. Den er nå utsatt et år. Det ville jo vært en for så vidt polarisert diskusjon, men det hadde vært viktig å avholde den, fordi min frykt nå er at mye av den sikkerhetsarkitekturen vi har i Europa kan være i ferd med å knake i sammenføyningene. Det at russerne over så lang tid har brutt INF-avtalen så mye at USA til slutt sa at nå er det nok, etter 5 års ganske intensivt diplomati fra amerikanernes side. Det er en avtale mellom to parter, Russland og USA, men den har jo først og fremst betydning for europeisk sikkerhet, eller hadde da, til den nå ble opphørt. Bare nevne en ting til, og det er at noe av det som også gjør meg bekymret er at vi nå i den situasjonen vi er, så gjennomføres det veldig få inspeksjoner, notifikasjoner og så videre under de avtalene som fortsatt gjelder. Mm. Hvis ikke det kommer i gang igjen, så kan det være en forsterkende driver til at mange av disse avtalene enten ikke blir fornyet, eller bare forsvinner.
Nu är det ju väl också slik att Europas säkerhet knakar I sammanföringarna också av helt andra grunder, nämligen speciellt på utvecklingen I ja, Nordafrika I den muslimska världen för övrigt, framväxten av terrorism etc. Och vi vet ju efter till en del sådana demografiska utredningar att befolkningsökningen kommer att bli ganska våldsam mens det politiska ramverket är för dåligt I regionen. Vi tillräckligt rustet för detta? NATO har jo tatt dette innover seg for lenge siden og har jo vært veldig aktiv I både terrorbekjempelse og det å kunne håndtere en annen type trusler, fra, særlig da fra, fra NATOs randzone. Samtidig så en av bekymringene mine nå, og den jo da, den jeg jo ikke alene om å ha, det jo at I kjølvannet eller skyggen nå av pandemien, så begynner jo IS å styrke seg igjen mange steder, får fotfest igjen. Og det klart at det... Det vakuumet som skapes mange steder nå med liten eller ingen myndighetskontroll, ingen evne til å skape jobber, til å tilby grunnleggende tjenester, det en ekstremt, hva skal vi si, en veldig fruktbar jord for terrorister å så sine frø. Og der man veldig, veldig tydelig ser på samme måte som man jo har sett tidligere, at de kapitaliserer på både usikkerhet og fortvilelse og nød, skaper parallelle strukturer, kan tilby noe som staten ikke kan tilby. Og når vi nå kommer til å se på de mer langsiktige effektene av pandemien, som strekker seg ut over det rent helsemessige, så jo det en av de store bekymringene, at den økonomiske utviklingen skal være så negativ, gå så sakte fremover, at de statene som allerede I dag veldig sårbare, ikke vil ha noen mulighet til å tilby en ung og voksende befolkning arbeidsplasser og husly. Et av de landene som utsatt jo Mali, og franskmennene har bedt norske spesialstyrker om å gå inn og bidra til bekjempelsen av terrorismen som da setter seg der, Maghreb, Al-Qaida blant annet, og IS og en del av de andre. Kommer vi til å gjøre det? Altså, dette jo noe I likhet med alle andre operasjoner som vi løpende må vurdere, men vi har jo konsentrert vårt engasjement I Mali rundt egentlig to faktorer. Det ene MINUSMA-operasjonen, hvor vi jo stilte med en nyskapning, som vi faktisk var de nordiske forsvarsministrene ombord på en svensk fregatt på et møte vi hadde I en pause begynte å diskutere, fordi vi fant ut at vi ønsket alle å være til stede, Vi ønsket å gi FN og operasjonen forutsigbarhet, og dermed så fikk vi ideen til denne rotasjonsordningen for transportfly som har vært veldig vellykka, og som FN også har satt veldig stor pris på. Vi har konsentrert vårt engasjement I FN-operasjonen, men vi har også brukt veldig mye tid og ressurser, både på politisk sett, et eget rammeverk for aktiviteten vår I Sahel, mye mer økonomisk støtte til sårbare stater, fordi vi vet veldig godt at klarer vi ikke å stabilisere, så klarer vi heller ikke å skape fred. Og vi har økt også det politiske engasjementet ved at vi nå nylig også åpnet en ambassade I Bamako. Og det men du mener at dette nok? Liksom, at det nei, da ikke noen grunn til å sette inn de norske spesialstyrkene? Nei, poenget mitt bare at vi engasjert både militært, økonomisk og politisk. Men vil vi også bli engasjert med de spesialstyrkene? Og så vil det til enhver tid være en diskusjon om hvilke operasjoner og hvilke kanaler vi skal bruke. Sånn det alltid. Ja. Men vi har en langvarig et langvarig engasjement gjennom MINUSMA, og vi drifter jo også campen der, sånn at de som kommer inn med fly bare kan plug and play, sånn at de slipper å bygge opp leir og ta den ned igjen. Og så får vi se og vurdere hvor vi best kan utnytte de fortrinnene vi har. Jeg skal ikke være ekkel, men betyr det du sier nå at vi ikke kommer til å sende norske spesialstyrker til? Vi, som du sikkert har sett også, så sender vi ikke det nå, men Nei. Som jeg sier, samtidig det jo alltid en løpende vurdering av av hvor vi skal ha engasjementet vårt hen. Vi var innledningsvis inne på dette med tendensene til isolasjonisme, til nasjonalisme, til alenegang I EU blant annet, og det jo ikke tvil om at før pandemien så var det en del urovekkende trekk I noen av disse landene, Visegrad landene blant annet, Ungarn, Polen spesielt. Polen mottar ganske mye norske penger. Har du noen følelse av at du kan øve noen innflytelse på den politiske utviklingen? Vi gjør neppe det alene, men vi gjør nå veldig mye I nordisk og europeisk krets. Mm-hmm. Og vi jo ikke de eneste som har de bekymringene her. EU har dem jo selv også, både særlig med Polen og Ungarn. Og et veldig konkret uttrykk for det at vi har brukt, vi brukte lang tid på å komme frem til en avtale, en rammeavtale med Polen om EØS-midlene.
Og det gjelder jo særlig forvaltningen av fondet for sivilt samfunn, som vi som givere krever at skal være uavhengig av myndighetene, fordi at dette skal være det rommet og den finansieringen som jo i mange tilfeller er nesten den eneste sivilt samfunn har. Men vi ble enige. Men nå for ikke lenge siden så utsatte vi signering av samarbeid om justisprogrammet, fordi vi mener at det går i feil retning, knyttet særlig til domstolene i Polen. Og domstolsadministrasjonen som norsk partner ønsker heller ikke å signere, sånn at der gjør vi nå nye vurderinger. Mm. Så vi har absolutt muligheten til å hva skal vi si, bruke den kontakten, den bilaterale kontakten vi har gjennom EØS-midlene. Men vi kommer jo ikke alene til å klare å snu en utvikling. Og det er på samme måte som Ungarn nå er det eneste landet vi ikke har klart å bli enige med om en rammeavtale, og det er fordi vi står veldig klart og tydelig på det kravet om uavhengighet. Mm. Altså verden er stor, en time er altså forbausende lite når man skal snakke om alt som er inni den på en måte, vi har ikke noe særlig mer tid igjen, men jeg bare får lov å stille deg et spørsmål. Altså, det som slo meg her nylig var at du blir intervjuet, Kate Hansen Bundt blir intervjuet, Anniken Huitfeldt blir intervjuet om verdensfredens fremtid i forbindelse med, jeg kan ikke helt huske hvilken forbindelse, jo det var i forbindelse med 8. mai, er riktig. Så har vi altså en kvinnelig president i EU-kommisjonen, vi har en kvinnelig sjef for den europeiske sentralbanken, som mange anser for å være det viktigste, og Angela Merkel er i ferd med å reise seg fra asken, holdt jeg på å si, som en full føniks. Absolutt. Det er jækla mye kvinner, altså på en måte. Og vi har jo en kvinnelig statsminister. Og vi har en kvinnelig statsminister, ikke minst. Det glemte jeg, ja. Ikke det, Kristian, at du glemte det. Men betyr dette her at FN-resolusjon 1325 virkelig har fungert? Ja, det vil jeg si. Og så vil jeg jo si at, at kvinner har vist vei og lederskap. Og jeg så en artikkel i Forbes her for litt siden, som sikkert var også litt sånn kuriøst ment. Men de mente jo det at alle de landene som hadde klart å håndtere pandemien best, hadde kvinnelige ledere. Ja. Nå sier jeg ikke at det dermed betyr at mannlige ledere håndterer pandemien dårlig, tvert imot. Og jeg tror nok at det var litt av det mer kuriøse slaget. Men jeg mener jo absolutt det viser veldig tydelig at nå er vi i en tidsalder hvor kvinnelig lederskap også er etterspurt. I den grad man kan si at alt kvinnelig lederskap ser likt ut, det tror jeg ikke. På dette punkt så starter du altså da med vinden bakfra i seilene hvis du går inn i Sikkerhetsrådet, på akkurat det punktet i hvert fall. Ja, absolutt, absolutt. Takk for at du var og stilte deg til disposisjon. Det har vært en tour d'horizon. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg bare får lov å takke dere to hjertelig for en fantastisk interessant time. Ingenting blir bedre enn en utrolig kompetent og klar utenriksminister i kombinasjon med en dyktig intervjuer. Tusen takk til alle dere som har sett på, og jeg vil i hvert fall gå hjem nå og dele dette, fordi det går an å se det også etterpå det blitt streamet. Dette var sesongens siste dypdykk. Ja. Det blir sommerferie, og vi kommer tilbake igjen til høsten, ikke sant, Kate? Mm. Det gjør vi. Og nå på fredag så skal vi slippe en ny fredsstue her fra Nobels fredssenter. Den slippes hver fredag klokken 12 med en god nyhet. Og den gode nyheten, kan vi kanskje røpe, handler om ytringsfrihet denne uken. Så følg med, det skjer mye fremover også. Takk for at dere kom. Takk for i dag.